skrämt mig, Janne. Idag är det en randato. Det är i alla fall januari. Det är det jag vet. Men för att starta detta året på en bra måte har jag tänkt att rydda och vaska hela rummet mitt. Jag sitter i sängen med nu. Detta här är vad jag ser på. Jag kan ju inte säga att det är så väldigt ryddigt här. Så jag har nått att rydda rummet mitt och vaska det. För jag har gjort det på en stund. Jag har till och med jord på golvet här borta. Jag måste rydda. Men därför tänkte jag det att varför inte filma att jag rydda rummet mitt. Fordi jeg skal så faktisk rydde og vaske hele rommet mitt. Rydde alt. Vaske alt. Utenom under sengen. Men før jeg begynner, må jeg vise noe. Dette er hva jeg går med. Ikke noe fancy. Fordi jeg skal rydde rommet mitt. Jeg går med joggebukse. Og denne t-skjorten, som faktisk er ganske kul. Den er fra Rip It Nip. Jeg må begynne. Se på dette her. At det kommer til å ta hele dagen. Dette her er sånn rommet mitt ser ut nå. Ekstremt mye ting overalt. Jeg tror jeg skal begynne under gressveggen min. Ta vekk alle tingene. Støvsuger under her. Og så setter skoene mine på plass. I alle fall de skoene jeg har på rommet mitt her nede. Og så kan jeg fortsette videre bort her. Jeg har to poser med boss. Og jeg må bare få dem ut i bossbadet før. Det bare plager meg. Re opp sengen, fordi jeg allerede byttet sengetøy sånn for 2 dager siden eller noe sånt. Så da bare trenger jeg å re opp sengen. Det så ikke så fint ut, men det så bedre ut enn i sted. Og det holder for meg. Og jeg skal fortsette å rydde bokhyllen min, men jeg har så mye ting på gulvet at det er vanskelig å gå på gulvet. Så jeg lurer på om jeg kan gjøre det først. Hjelp. Bare har ryddet mange randome steder nå. Og det ser ikke ryddig ut. Men det er litt mer ryddigere. Jeg lover. Jeg tror jeg skal fikse opp i dette her nå. Jeg orker virkelig ikke å vaske hver eneste hylle i bokhyllen. Men jeg tror jeg skal gjøre det. Men jeg tror ikke jeg gidder å filme at jeg gjør det i hver eneste hylle. Fordi det er jo bare det samme om og om igjen. Men jeg er nødt til å fikse. Jeg prøver å være positiv. Men det er veldig vanskelig. Fordi jeg tror ikke jeg har ryddet rommet mitt ordentlig. Sånn som dette her. Og vasket det. På mer enn et år. Jeg har ryddet rommet mitt. Det gjør jeg sånn nesten hver dag, fordi jeg roter det til nesten hver dag. Men jeg har ikke ryddet. Gi det mening, jeg har ikke ryddet på over et år. Sånn at det faktisk er ordentlig, rent og ryddig. Jeg vet ikke om det gir mening. Men hallo, det blir mye bedre til slutt. Og det er bra. Nå skal jeg fikse dette her greiene. Nå skal jeg vaske og rydde resten av hylle, men jeg orker ikke å vise det, så jeg bare gjør sånn. Nå har jeg ryddet og vasket alle hylle. Det ser sikkert ikke sånn ut, men det er i alle fall gjort, og jeg vet at jeg har gjort det. Og nå er klokken 16:56, og jeg føler jeg har mye igjen. Jeg skal ta og rydde pulten min nå, for med en gang hele pulten er ryddig, føler jeg at hele rommet er ryddig. Egentlig ikke. Selv om gulvet er fullt i ting, men jeg fikser det. Jeg tar i alle fall å rydde pulten nå, og jeg har funnet ekstremt mange fliseklemmer mens jeg har ryddet. Men jeg gruer meg til å rydde pulten, fordi jeg har mange stearinlys, og de har sølt på pulten. Men jeg skal få det til. Hjelp. Jeg har egentlig veldig mye mer å rydde. Jeg må bare prøve å være positiv, så går dette fint. Det er så demotiverende.
irriterende å rydde rommet. For jeg føler ikke det blir ryddigere. Jeg føler bare det blir mer og mer rotete. Jeg har en haug med ting på gulvet. Sånn som nå, alt jeg ikke har bruk for å ha på pulten, det bare lå jeg på gulvet. Men jeg har en plan. Fordi jeg har et langt papprør. Og jeg tenkte det at jeg skal ta scrunchiene mine og feste de rundt pappstangen. Det var planen min. Jeg vet ikke hvor jeg skal ha den. Men jeg hadde bare lyst til å gjøre det, så nå skal jeg gjøre det. Det tok tid, men jeg er ferdig. Jeg har ikke fylt opp hele. Jeg tror ikke jeg vet hvor alle scrunchiene mine er. Men her er i alle fall noen av dem. På en papppinne. Jeg vet ikke hvor jeg skal ha den pinnen her nå. Nå må jeg fortsette å rydde. Og ikke tulle. Kanskje jeg ferdig å rydde. Det ser i alle fall mye bedre ut nå. Her har jeg masse sekker og sånt. Og ministøvsugeren min. Men samme det. Jeg vet i alle fall at jeg ikke har vasket alt sammen. Men jeg må fortsatt rydde i skuffer. Og alle klærne som ligger inni der. Jeg tror jeg ferdig for i dag. Det i alle fall mye bedre enn sånn det var. Og denne kroken her blir aldri ryddig. Og så må jeg fikse den delen av gressveggen min. Men hallo! Det er mye bedre enn sånn det var i sted. Og nå er klokken 18:51. Så jeg har brukt ganske lang tid på det her. Og så har jeg det at jeg får ikke vekk stearin-greiene fra bordet. Det var litt trist. Og så har jeg vannet alle plantene mine. Jeg synes rommet mitt var ganske bra nå. Det blir aldri 100% ryddig. For jeg har alt for masse ting. Men nå vet jeg at det er rent. Å nei, jeg glemte å vaske vindueskarmene. Det må jeg gjøre en annen dag. Jeg får gjøre dette sånn en gang i måneden. Hvor ofte bør man vaske rommet sitt? Jeg har null peiling. Jeg føler jeg har vist rommet mitt 100 millioner ganger. Så jeg føler ikke for å gjøre en room tour akkurat nå. Men jeg håper du likte denne videoen. Jeg gleder meg veldig til å lage masse videoer i 2021. Hvis du vil, kan du følge meg på Instagram og adde meg på Snapchat. Og like denne videoen. Og subscribe for denne kanalen. Bare hvis du vil. Så tror jeg at det var det. Så snakkes vi med neste video. Ha det bra! Thank you.